alle kanskje kom. Vi har da gjesteforelesning i dag, og gjesten han heter Egil Stavik Tautra. Jeg er sikker på at du kommer til å fortelle litt både om utdanningen din, og hva du har gjort og hva du gjør på og sånn. Men i alle fall så er det temaet han skal snakke om, og det heter valg, innføring og høsting av ERP-økonomisystem. Og jeg tror nok at den forelesningen hans kommer til å bli litt annerledes enn våre vanlige forelesninger, og det synes jeg er veldig fint, fordi at nå kommer han ifra næringslivet og har jobbet med IKT i mange år og har andre perspektiv på den hva jeg som bare som lærer har. Vær så god. Herlig. Navnet mitt er Egil, ja. Og jeg håper på at vi går an og har litt interaktiv kontakt med dere. Det blir litt annerledes. Så han som ikke gjør det, jeg håper de skal angre at dere kan si det til dem. Det er målet mitt for foredraget. IT og ERP-prosjekt. Anno 2014 har jeg hatt som overskrift, men det blir ganske vilde tema. Det blir mye rart det kommer til å ta for meg. Jeg jobbet i et firma som heter Serit, IT-partner Møre. Det heter egentlig IT-partner, også Møre, og så har vi blitt medlemmer ved kjede, som gjør at vi er 300 ansatte i kjedet Serit, men vi er 35 i Nordmøre og Romsdal, med hovedkontoret i Molde. Og jeg jobbet innen området som heter forretningssystem, som vi er ansvarlig for, så går på tannet på programvare, ERP-system, også økonomisystem, og SharePoint og webutvikling og generell software og integrasjoner. Så har vi samhandling og kommunikasjon, som er alt mulig PC-utstyr. Det er møterom, det er videokonferanse, telefoni og så videre. Og så har vi da infrastrukturbiten, som og kan si plattformtjenester, som da er enten serverer, parker som står ute hos bedrifter, eller ting som vi har i våre fire datasenter, der du leier serverpark. Inni dette her så har vi da rådgivning, integrasjonsløsninger, opplæring og brukerstøtte, så ligger løsningen. Så vi er en totalleverandør på IT-siden. Hvis vi bare innom rast, så for dem som kjenner begrep og produkt, så kan man fort se Microsoft og Citrix og VMware, Visma, Office 365. Men, jeg kommer tilbake. Hva dere liker å holde på med? Nå har jeg hørt at noen fer på kirketaket på ski. Det hørtes bra ut. Hvor mange her er opptatt av at du oppnår gode karakterer på studiet? Hvor mange her har lyst til å ha gode resultat? Ja, det er bra. Kan vel ha en godt betalt og spennende jobb når den er ferdig med utdanningen sin? Du er ikke så farlig. Ja, ok. Kan man være glad for at det har kommet snø da? Jeg var uheldig at hvis det er mange for på kirketaket, men det var altså, det er to stykker som er glad for at det kom snø nå. Hvor mange her spiser og liker rå fisk, sushi? Mindre enn halvparten synes det er greit. Hva synes det er artig å drikke full eller feste og ferde på byen en gang iblant da? Ikke alle, nei. Hva med som er på Facebook da, av dere? Bortimot alle? Du også? Ja, bra. Hvor mange leser bøker, sånn enten i ferien eller i studietiden, altså, om det er krim eller faglitteratur eller altså, skjønnlitteratur? Altså, jeg ser vekk fra studiene deres da. Hvor mange som leser bøker? Sånn? Hvor mange bryr seg om politikk da? Kan du være interessert eller litt aktiv politisk? To stykker, ja, tre. Kan vi er opptatt av bistand, uhjelp, bistand, miljø. Ja, det er bra. Hvorfor, du har ikke kjent tilbake, hvorfor jeg spør om dette her? Det å lykkes å jobbe i ledelse, næringsliv, ha en spennende jobb, det betyr at du må ha perspektiv i livet. Du kan ikke være snever. Og jeg kaller veldig mye, dessverre folkens, når det er mye nei på dette her, det kaller jeg alderdom.
Alderdom er ikke at du begynner å bli litt grå i håret, få litt rynka. Alderdom det er når du begynner å sperre ute livet og muligheter. Det ser jeg som mye. I mitt syn så er det forgubbing, alderdom. Det gjør at de som er sier nei til for eksempel nye muligheter og nye ting i livet, de er ikke så interessant i jobben min å ansette. For at vi skal jobbe i en innovasjonsyrke der ting skjer, der ting forandrer seg, der de har et åpent sinn. I tillegg, hvis du skal lede, hvor mange her er beredt på å se folk i øynene og be dem ryke til helvete, eller slutte jobben sin, eller pakke og gå? Hvor mange her føler seg kapabel til det? Det er en del av hverdagen å være leder. Man trenger kanskje ikke gjøre det så brutalt, men det høres fint ut å ha en bra sjefsjobb, eller ha en godt betalt jobb. Men da har det en del følger der du skal ha med mennesker å gjøre, som kan være svært ubehagelig. Skal du lede et prosjekt? Skal du gjennomføre en ting? Skal du forhandle med leverandør? Så må du av og til jobbe med følelser og sinne og ting som er veldig ubehagelige. De som ikke takler det, har ofte veldig lite å gjøre i næringslivet, og de sliter også med ledende stillinger i offentlig. En god trening, det er at den kanskje har et åpent sinn på ting jeg sier her. Jeg treffer mennesker som sier at jeg kan aldri tenke på å ha med, treffer en dame, kunne aldri tenkt på å være gift med en fyr som ikke leser bøker. Han er livredd. Så, bare sånn... Ok, nok om moral og greier. Det var, skulle liksom trykke fint etter hvert, så vi viska vekk det her. Så har du meg selv da. Beklager at det kan virke litt skrytet og alt mulig, men jeg er veldig stolt at jeg er utdannet på denne skolen her. Det er så lenge siden at før noen av dere var født, sikkert. Men utdannet fra de to årene, som jeg synes det har vært helt utmerket bra. Så jeg tok bare to år, og jeg har tatt en del kurs og ting etterpå, så har jeg vært... administrerende direktør i største konsulentfirma, Triangel. Jeg har vært IT-direktør og konserndirektør i Glamox. Leder noe som heter Vårdal Butikkdata. Vært salgssjef i Tieto Norge, som er et av de største softwaremiljøene i Europa. Og nå jobber jeg da i Serit. Da. Roet meg litt ned. Av spennende prosjekter jeg har gjort, så var jeg 14 år som rådgiver i lokale næringsliv. Jobbet sammen med, startet Triangel sammen med en av seg til Otta Roren, som jobbet her på skolen. Så vi var 6 stykker som startet i konsulentfirmaet. Og da er du rimelig gal når du tør å gjøre noe sånt. Vi sluttet i en godt og trygg, godt betalt jobb da. Jeg har ledet utviklingen av oljetreningssystemet til Hydro. Jeg har vært rådgiver for Glamox og 5 år ansatt som IT-direktør. Og jobbet med IT-strategien, innføring av ERP-systemet Bahn. Og jeg jobber med ettermarkedsstrategien til Ulstein-konsernet, så det som heter Rolls-Royce Marine i dag. Og for Helse Sør-Øst så har jeg jobbet med blant annet e-anvisningsinnføringer. Da. Så. Siste krona på verket for å virkelig skryte av meg selv, så kåret Visme Norge med til årets selger i 2013. Så det, selv om jeg programmerer utdannet på det og her. Det var nok selv skryt. Suksessfaktoren min... Da skjønner dere kanskje litt av den første spørsmålene til dere. Jeg skal si at jeg gjorde grunnig jobben min på skolen her. Jeg har bra karakterer. Skjønner dere med det? Jeg jobbet knallhart, og det var mange netter med programmering. Jeg tror jeg møtte på skolen her klokka 3:30 en gang i morgen, for å ha ledig datamaskin til å sitte og programmere. Så det stod ikke på innsatsen. Jeg skal ikke si at jeg har den beste evnen og den mest intelligente fyren. Men i alle fall, innsatsen skulle det aldri stå på. Men det som aldri har vært i og følt av suksessfaktoren min, det er at det er steintullig nå. Mange har kalt metodikken min for TTK, tauten tut og kjør. Og det er ikke ha for mye hemninger for begrensninger, tørre å gjøre ting. Det har vært en veldig viktig faktor. Det gjelder når du skal tørre å utvikle programvare. Og det gjelder når du skal driftsette ting, og det gjelder når du skal lede ting. Og du skal tørre å satse og starte egne firmaer. Privat i dag, så er jeg medlem av Trollveggen Triathlonklubb. Jeg skal være med NM i triathlon. Jeg er trommeslager i Fun Fighters, men jeg har pause et år derfra, hvis du har hørt om det. Vi har spilt på Valdal et par ganger. Og jeg driver med treplanting, og da ser jeg mer sånn det her ut. På privaten. For dem som ikke kjenner meg enda. Midterste bildet her er fra cupfinaleshowet i Oslo. Så jeg spilte på begge ganger nå. I Afrika så har jeg vært et par ganger, og unnskyld, her gikk det fort.
Så jobbet mye med et prosjekt i Kenya, der vi plantet trær i halvtørre områder. Og jeg investerte i over 1000 trær i en plantasje der, som vi faktisk tjener penger på i dag. I tillegg til å gi gode arbeidsplasser. Så det er mange ledd av det prosjektet når vi startet med det. I dag gjør vi stor suksess med prosjektet. Da har vi byttet plass andre veien. Facebook-siden min ser omtrent sånn det her ut. Den siste turen min er i Kitzbühel for 2-3 uker siden. Jeg kjørte inn i Hanenkam utfordret på noen som har lyst til å prøve den. Så det er en 70 graders helning og is og skare. Så nå kom oss ned. Så det var litt av formelen min. Og dem som har gjort det enda bedre med, de har vært enda mer glad og tullinning enn køye. En av mine beste kompiser, han var Stein Håke Tullin og solo-gitarrist, og han var sjef for Ormen-anlegget i mange år, Ivar Helge Hålen. Han var den mest gærne fyren vi hadde i byen noen gang, etter Kjell Inge Røkke. Han var nesten ikke håp for, trodde mange. Så kommer vi litt til temaet. Hvorfor går så mange IT-prosjekt til helvete, har jeg tenkt på å skrive her. Og så siste nyheten, NAV, de har da kostet bort 700 millioner på IT-prosjekt før det liksom blir parkert og gitt opp. Da. Det er ganske trist da, for IT-bransjen og software-bransjen og konsulentbransjen. Og dette er ikke en liksom unik story. Da. Det har skjedd før, det skjer igjen. Og det er veldig mange prosjekt som er til syvende og til bra, som i hvert fall det at tre ganger da, er jo ikke uvanlig. Hvis du har et prosjekt på 2 millioner, så blir det gjerne 6. Noen her har noen formening om hvorfor går sånne prosjekt går det? Du utfordrer seg selv å være litt med her. Hvorfor blir det sånne prosjekt? Det var sikkert planlagt til 50 millioner, eller 100 millioner til her, så blir det 700 millioner. Og så gir de opp i tillegg. Da. Det kommer ikke mål engang. Det er skattepengene våre som bare forsvinner. Dårlig definert utgangspunkt, hva de egentlig vil ha. Ja, det kan være en ting. Det er mer komplekst enn kan de trodde. Ja. Det er akkurat som når kjæringa skal pusse opp kjøkkenet, og du begynner å rive ut noen kjøkkenbenk og styr, og så tar vekk noen vegger, så er det plutselig råttent og elendighet der, og det er andre ting, og så kommer de på. Nå må vi ta stua når vi først har begynt her, og så vakker det på seg. Ting blir mye større og mer komplekst enn kan trodde. Så passer ikke møblene til en ny stua? Helt, det kan være, ja. Vi fikk en steikovn med svigermor min. Og nå er jeg glad liksom. Ja, det skulle monteres der. Når vi rev ut den gamle, så var hele strømopplegget for den gamle. Det passet ikke hele tatt. Det ble et svindyrt elektrikeropplegg for å få inn den nye. Godt eksempel. Har vi flere? Det blir noe helt annet når du kommer ut til brukeren og han opplever hva var egentlig dette for noe. Hva er dette vi skal bruke? Det passer jo ikke dette. Det er jo ikke sånn jeg har sett det for meg. Det er mange her som programmerer, som har skrevet software, designer løsninger eller... Det er ikke det. Ja. Jeg kommer inn på det med planlegging, for dere er jo innom temaet da. Hvor godt er det planlagt? Jeg tippet det NAV-prosjektet at det var laget en rimelig heftig kravspesifikasjon. Det sto ikke på den. Det var sikkert lang som et ondt år å være enn det. Så det... Jeg har jobbet med offentlig anbud og vunnet ganske bra ut også. En gang i tiden. Og jobbet mye mot helsesektoren i 5 år, når jeg var i 10-2. Og det som var veldig typisk, det er at, se at vi skulle lage en, de skulle ha en transporttjeneste fra Molde til Åndalsnes.
Så står det en kravspesifikasjon med alle mulige detaljer, og så skal det være aluminiumsfelger. Og det er et obligatorisk krav på den bilen som skal være aluminiumsfelger. Og så vil du levere tilbud på løsninger, så sier at vi har tenkt å frakte dette med båt. Det er mye mer effektivt det her å ha transport med båt Åndalsnes fra Molde enn å kjøre og være opptatt av ferger. Dette skulle gå døgnkontinuerlig, altså en interaktiv integrasjon her. Og så sitter vi og grubler og kører, så sier vi hva søren skal gjøre med aluminiumsfelgene. Vi må bare trekke oss hvis vi ikke har aluminiumsfelger. Da kommer en gluping på det. Vi har jo en tralle, båttralle. Der setter vi på aluminiumsfelger. Så har vi verdens dyreste tralle med aluminiumsfelger. Vi kan huke av, vi er innenfor kravspesifikasjonen, kjør på, tilby båten. Sånn foregår veldig mye av sånne prosjekt. Det er helt missing link. Ofte når du skal levere software og levere tjenester, så er det den viktigste faktoren du skal levere, det er tillit. Og tillit er veldig vanskelig å kravspesifisere. Det er som å gifte seg med noen utifra en kravspesifikasjon. Det er et vanskelig samlivsforhold. Ender bare krangel. Så har vi noe som heter fossefallsmetoden. Har noen som hørt om det? For softwareutvikling. Bra at dere sier nei. Fossefallsmetoden er at du spesifiserer opp hele løsningen i rimelige detalj, vet nøyaktig hvordan det skal være, og så satt og er enig og gjerne signert alle mulige papir, og så begynner man å programmere og lager det ferdig, og så setter det ut til sluttbrukeren. Og gjerne på anbud også. Man kan gjerne kravspesifisere at systemet skal kjøpe inn på samme måte, og krysse av 18.000 krav, og integrasjon av koblinger som skal lages, og så skal anskaffe det, så skal man sette det i produksjon. Alle NAV sikkert har gjort. Og så stemmer det ikke. Det var noe som sa at brukeren kjenner seg ikke. Forstår ikke, det funker ikke i praksis sånn som det skal være. Det som ofte skjer med et menneske, hvis jeg jobber med sykehus også, det med leger, det er en lege, hvis du skal ha med han i en kravspesifikasjon, så er ikke, det har ikke han i tida til, det er dritkjedelig, det orker han ikke. En direktør, en selger, en businessmann er likadan. Du skjønner hva vi holder på med, lag det her, og så det er noe enkelt, vi gjør noe det alle andre gjør, så bare få det til å virke, du. Så det er greit. Det får du kanskje ut av han direktøren, den selgeren og den legen. Men så blir det ofte ikke. Når legen sats ned og skal begynne å legge inn en journal, en henvisning, da er den interessert. Da får du engasjementet fra brukeren. Hvis du da sier at stopp en hold, dette her er bestemt for et år siden, da skrev vi kravspesifikasjon. Da hadde du muligheten å påvirke. Da stilte du ikke opp på det eneste møte. Du var der, men du satt med mobilen og alt mulig, og tukla. Vi kan ikke begynne å gjøre så endringene her nå. Nei vel, helvete, stridssystem. Unnskyld til bånda litt. Da sier legen og snur på herren og går. Dette vil ikke han ta i bruk, for det ligner ikke helt tatt. Det er akkurat når brukeren setter seg og begynner å gjøre ting, da er den viktige lytteprosessen for utvikleren og han som skal innføre nye endringer. Da du kan fange opp hva han egentlig ønsker å ha. Hvis du da har et opplegg som ikke er fleksibelt, der du har mulighet til å fange opp de ønskene, de kreative ideene, da får du en veldig dårlig løsning. Derfor er jeg veldig motstander av fossefallsmetodikk for IT-prosjekt. Men det er jo ikke enkelt det her. Det er ikke å smøre på brødskive til folk. Det er, vi har avansert teknologi. Ja, unnskyld. Ja. Så kan dere kanskje gjøre noen justeringer? Det er et veldig godt poeng. Altså vi kan ha, og det er jo sånn jeg gjerne vil jobbe, det er at vi har interaktiv jobbing sammen med brukerne. Vi lager prototyper, sånn at de får prøve ut registreringsfunksjonen sin. De får se eksempel, de får være interaktive i prosessen. Ja. Det er ofte ikke så forenlig med et anbud da, for da må du liksom, ting må være spekket og bestemt på forhånd, og så skal du få et pris fra 10 stykker, du sitter hjemme med 2, og da mister vi den muligheten til å være interaktiv. Men er denne fossefallsmetoden knyttet opp mot det å gi et anbud, altså et anbud nødt til å være knyttet opp mot denne fossefallsmetoden, for den
går ut på at du har en veldig sånn stegvis jobbing med produktet ditt for kravspesifikasjon fram til ferdig produktet, ikke sant? At du brukeren er med i kravspesifikasjonen, og så får han se produktet igjen når det er ferdig. Er det sånn du tenker? Det er ofte det som er ekstremvarianten av Fossifall. Da er det, og da, har, da vil du bruke minst mulig tid på den kostbare delen som er utvikling. Så da har vi intensivt, kanskje du sender hele spekken til India, men når du har råprogrammerer det, så kommer den tilbake en per dag. Og så er det helt, er det ikke link. Du har ikke fått noe interaktiv prosess. Jeg kommer tilbake til hvordan, jeg vil gode eksempel, tror jeg, på hvordan det er. Men vi, litt av utfordringen, det har teknologi, den forandrer seg, den samspiller ikke bestandig, så det er jo ikke enkle ting vi skal lage til. Og så har vi det andre, vi har med mennesker å gjøre, og mennesker er forskjellige, de har følelser, de har interesse, noen vil være på kirketaket, når det står en fremragende foredragsholder i følgen selv, og så videre. Og så har vi det med at vi skal ha integrasjon av system, skal koble sammen, ja, ikke det bare å sende en XML-fil da. Og så er bedrift her i byen som heter Brunvoll, så er det kanskje den beste vi har, de integrerer i dag produksjonsstyringssystemet sitt med DAC-konstruksjonssystemet. Prosjektet er 10 millioner. Og det er dyrt å integrere ting. Og så har vi det med migrering. Altså du har i dag, før så vi innførte et system, så hadde du kanskje ikke system fra før. I dag har alle har et eller annet system fra før. Så når du skal inn med et nyttet, så skal du flytte over det du har fra før. Både funksjonene skal være til oss, og dataen og innholdet, som kanskje skal lagres i en annen form og et format. Da har du en migreringsjobb. Du skal kunne finne igjen historiske dataene dine i den nye løsningen. Det er vanskelig. Og så kommer det på det med at hvis du her har kjøpt deg veldig stiv, altså to strategier, du kan programmere og utvikle en løsning fra bunnen av, og være, hvis du har veldig interaktive, gode med folk til å utvikle folk som er i prosessen, så får du akkurat det skreddersydde dressen. Og så det er også svindyrt, så kan du variere og kjøpe en standardløsning, og mest mulig prøve å kanskje tilpasse det systemet og utnytte standardløsningen, for den er veldig rimelig som regel. Men så må du gjøre visse tilpasninger for at det skal funke, ofte. Og da får du det vi kan kalle utviklingsarbeid. Litt av samme problem, da er du oppe i samme problemet som med Fossefall-metoden. Prosessen for å gjøre de tilpasningene og endringene, de bør behandles på samme måte som du gjør en nyutviklet løsning. For å sørge for at du får en riktig prosess og bruker den med det. Er vi med på dette her? Er det interessant, eller? Vi kan gå dypere ned i sånn databaseteknologi og programmering. Det er gode der, da. Men jeg tror vi skal snakke mest om mennesker og ting i dag. Dette her er mitt, min stjerneeksempel som jeg har brukt hele livet på systeminnføring. Ja, den har jeg patent på, så hvis noen av dere bruker opp denne her, så heter den Tauten eller TTK eller reglene og sånt. Lov med det. Hvis ikke dette er bra, så gå med en gang. Her er rundkjøring. Noen alle ser at det er Roseby. Dette her var det et forferdelig vanskelig kryss. Her sto bilene i stampe, og det var veldig ødeleggende for Molde å ha denne, det veikrysset der. Så kommer en gluping på det at ja, men vi kan lage rundkjøring. Å lage rundkjøring er jo et veldig lett system. Det er bare å kline opp noen øyene der, sant? Så er det, har du laget et system, det er et rimelig system. Det er litt mer arbeid med litt vei og styr i dag da, og bygge det her, men i prinsippet så er det en runding i stedet for et kryss da. Og dette må da være kjemper her. Er det noen her som har et problem med rundkjøring og sett at noen ikke har forstått rundkjøringen? Ja. Selv i dag så forstår mange ikke hvordan en rundkjøring skal fungere. Det er en omstillingsprosess som er mye, mye verre enn den teknologiske og bygget der. Hvorfor er det vanskelig med rundkjøring da? Hvorfor skal det være vanskelig å kjøre bil i en sånn rundkjøring? Hvorfor har du fått mening om det? Noe med venstre og høyre, så det... Helt riktig. Det første sjokket du får, du er jo hjernevasket med vikeplikt fra høyre. Så plutselig får du vikeplikt fra venstre. Og så bare der er det, har du virkelig
tråkket ut i det og fått en stor utfordring til brukeren. Spør kanskje litt om hvordan det vandrer opp for å se trafikken hvis de ikke slipper inn i rundkjøring eller bare slipper, ja. Så blir man stående slusser. Ja, veldig mange blir rett og slett ventet til rundkjøringen er tom. Og det hopes opp bak. Noen blir veldig stresset av det her. Det går rimelig fort. Det er biler fra alle kanter. Har du to felt da, så hvis du er i Paris, så har du kanskje sju. Hvor skal du legge den i rundkjøringen? Skal du legge innerst eller ytterst? Hvis du skal helt rundt og dit ned, så skal du faktisk komme derfra, så skal du legge det helt inn. Og så skal du blinke det forsiktig ut igjen og ikke krasje den som kommer ut derfra. Så det er ikke så lett da. Men fra et IT-perspektiv da, det aller verste for den stokkeren som leverer et system. Her kommer vi, også IT-partene ser at vi holdt det nedi her. Bare fortsatt videre forbi National Oilwell og ned på kaja her, så finner du kontoret mitt. Du skal søke jobb. Og det verste for han stokkeren da, som er, han er matematiker, han har funnet ut, regnet litt på det her. Og sett hvor effektiv den rundkjøringen du har flokket på seg egentlig er. Jeg har jo regnet ut det, at når jeg kommer hit nå, så må jeg kjøre rundt den her. Før så kunne jeg bare komme hit, og så kunne jeg svinge her. Og så får jeg en lengre bit å kjøre. Du har innført deg en ny vikepliktsregel, og du har laget et kaos som ikke forstår, der ikke alle følger reglene. Og jeg er livredd for å krasje. Dette kaller du et effektivt system. Dette likte de overhovedet ikke, sier brukeren. Skjønner vi at vi har et organisasjonsmessig problem? Skjønner vi at dette her ikke er enkelt? Så kommer det andre brukere. De sier at de likte ikke denne rundkjøringen. Det var mye bedre hvis det var lyskryss. Og du er en vinglete svak sjef som ikke tør å være på Facebook og ikke liker snø og ikke et råfisk, så klart at du gir oss etter for sånn sånt da. Da setter vi opp et lyskryss i tillegg til rundkjøring, så vi har et lysregulert rundkjøring. Den er effektiv, koster litt peng. Så kommer det legerne da, som skal på sykehuset i Molde. De har ikke tid å vente hverken på rødt eller grønt, eller noen biler fra venstre. De er veldig viktige, de skal på jobben sin. Til og med kan det være en sykebil. Så da, jeg kaller det ordfører Hammerøs undergang da. De vil ha undergang da. De vil bypasse hele løsningen. Så de skal ha i tillegg til at vi har en lysregulert rundkjøring, så skal vi ha undergang. Altså lysregulert rundkjøring med undergang. Og den lille Roseby-rundkjøringen, den ser til slutt sånn ut. Og kostet 700 millioner. Vi hadde kanskje tenkt at det kostet 20. Er dere med? Dette er hovedgrunnen til at IT-prosjekt blir 700 millioner. Mener jeg. Og ikke. Og vi gir opp hele greia. Det blir til slutt så komplekst her. Det er så stort at vi må til å flytte Roseby da. For å få plass til dette her. Hvordan skal vi angripe det her da, folkens? Dere har kommet langt i utdanningen, dere. Dere har ambisjoner om å være ledere og tjene gode penger. Må vi bare stå på ditt da? Kanskje få alle krav til å bli oppfylt? Ja. Og så må du tro på ditt eget prosjekt og se om dette funker. Vi synes du er inne på noe veldig bra. Vi fikk faktisk litt frysninger. Det var veldig bra. Altså, det dreier seg om ledelse, sant? Fordi at vi har tro på prosjektet vårt. Det skal bli sånn som det tar, folkens. Det skal se nesten sånn ut. Det der lederen forsvinner, vet du. Det der de pigger av. Nei, IT forstår jeg ikke. Ta for dere styre med. La prosjektet leve sitt eget liv. For hva er det viktig at den ledelsen, prosjektlederen og toppledelsen forstår? De må forstå konseptet. De må forstå at det er vikeplikt fra venstre. Det er lengre å kjøre, stakkars venn. For det er helheten som gjør at det er rundkjøring. At krysset her fungerer glimrende i dag, med få unntak. Det er at det er ledere her som har forstått helheten i det. Og de åpner ikke for den type unntak å ha undergang og lysregulering, som gjør at alt blir totalt ubrukelig.
Det andre er at når du har ledelse, så forstår det konseptet, forstår hva var poenget, hvorfor skulle vi ha rundkjøring, at ikke det var bare et IT-system som skulle virke. Da har du kommet langt. Men det finnes mennesker her. Vi skal ikke undervurdere at det finnes mennesker. Vi har en kollega nedi her. Når vi spør han, hva er problemet med denne rundkjøringen? Er det denne vikepliktsregelen? Nei, han har noen kollegaer som får å springe over veien hit på denne kiosken. Det var en gammel mobilstasjon her da. Fær over dit og i tide og utide og skal handle på brus og alt mulig på denne kiosken her. De jobbet på linjebygg og glemte oss litt lenger ned i bakken her da. Det var det som irriterte han. Det er denne sjokken når du begynner å snakke med vanlige brukere da. Ja, men det har ikke noe med, du kan si at ja, men det har ikke noe med rundkjøring av det da. Jo, du kan lytte til fyren der. Åja, sier du det ja. Ja, men du skal ta og prate med linjebygget og få dem til å smekke opp en cola-automat eller brusautomat og noe der, snacks-automat. Så kan vi hjelpe linjebygget at ikke alle arbeidere får å vase over veien her og kanskje bli påkjørt og alt mulig. Og så vet du at han Jens her da, han er jo veldig glad i litt kona, så er glad i blomster, så vi dekorerer her med litt tulipaner og litt sånt, det er litt sånn fint. Og så en litt glad i damer da, så vi har gjerne en sånn Sindri-plakat borti her. Så når han Jens der da, som har vært så irritert på noen rundkjøringer på grunn av folk på linjebygg og glamhåks, så han, når jeg spør han igjen da, vi har ikke forandret, er dem skitt, og ikke innført noe lyskryss eller noe sånt der. Nei, dette er jo så bra at han er så fornøyd at han tar to runder nå rundt her. For jeg synes rundkjøringen er artigsten har og besten har i byen. Han har blitt så fornøyd, men som du også, vi holder på konseptet. Vi endrer ikke konseptet og det som var ideen med løsningen. Men vi har også lyttet til menneskene. Vi har snakket med folk, det er viktig. Forklare, du må ofte gå rundt og forklare bilist for bilist. Kanskje opinionsstanderen, kanskje Daniel Berg-Hestad sier at rundkjøringen var kjempebra. Altså du har påvirket og jobbet med mennesker i en prosess, så gjør at de er positive til løsningen og har forstått det. Når dette skjer seg, at ledelsen nummer en ikke forstår konseptet, når brukere ikke, når saboterer ikke forstår det, og har konsekvenser av at de bryter reglene her, og du ikke lytter til og bryr deg om mennesker, og begynner å lage spesialpassninger som er helt unødvendige, da har vi NAV-prosjektet til 700 millioner, og en rundkjøring som blir nedlagt. Tenk at det er litt sånn forenklet modell også, for det er jo noen brukere som du ikke har hørt behovene til nå. Ja. Og det er for eksempel fotgjengere, som du snakker om at de sprang over veien, ja. Da skulle du bare få dem vekk, men det kan hende de må over veien likevel, selv om de ikke skal i kiosken. Ja. Og så kan det være syklister, og for de spiller jo ingen rolle om bilene står i kø, de kan stå så mye de vil, bare de kommer seg fram med sykkel eller noe går. Inne på året så skjedde jo dette her da, at der oppdaget de etterkant at det er faktisk barn og ungdom som skal forbi det krysset inn på året, oppe på flyplassen her, så gjorde at der kom det en hammerøs undergang da. Men det ble svindyrt, for da vi kaller det en hammerøs undergang, det var fordi at den ble påtenkt etter at rundkjøringen var laget, og det er også forferdelig dyrt da. Å begynne å endre og stenge av hele rundkjøringen, og bygge om igjen etter at hun er laget, fordi at du rett og slett ikke har lyttet og sjekket ut hvilke behov som var der nå, på forhånd. Og kartlagt det godt nok. Glimrende poeng. Var det interessant her, folkens? Over til litt annet. Av ting jeg jobber med, så tatt av en lokal bedrift. Prøvde å skravere ut så du ikke skulle se helt hva det var, for det her er jo en forretningsstrategi da. Men det er en laget av kraner. Tidligere har de bare gjort den litt den mekaniske biten av kraner. Nå skal de endre forretningsprosessen sin for å ha gjort dette, så skal man etter hvert gjøre alt fra krana er solgt til skipsdesign og system og tegning og alt som skal være, og fram til sammensetning og sammenstilling av krana, og helt til levering til noe som heter Marine Services, tar over krana og driver etter markedet. Og vi hyrer en ny NT for å se på hva vil du da gjøre med IT-løsningen din. Her er litt av en rundkjøring som skal skje i den bedriften.
for at de skal kunne levere på den måten der. Hvordan angriper vi det her da? Hvor skal vi begynne hen? Det er jo ikke så lett. Her er metodikken vi bruker, tatt litt fra Bo Hjort Kristensen ved Handelshøyskolen på BI. Her er, vi begynner først med, ja, vi har analysert en tiårsplan til den bedriften her, og vi ser liksom på de strategiske valgene som er gjort. Hva skal skje i den bedriften, studier av verdikjeder, hvordan skal samarbeidet være med andre aktører, skal de ha egne løsninger, skal de kunne samarbeide med løsninger, hvordan skal de samspille med sine forretningspartnere. Så det ligger en del strategiske føringer i hva som skal danne grunnlaget for en løsning. Ja, 10 år, hvordan skal den bedriften her utvikle seg nærmeste 10 årene? Den skal opp i en milliardomsetning fra noen 100 millioner i dag. Bare si med en gang, altså denne byen her, vi kan krangle og styre om seg sykehusgreier, altså, men det som er mest spennende som skjer i Molde for tida, det er innenfor offshore og kranteknologi og løfteteknologi. Altså, der blomstrer det opp muligheter, og det er der vi gir den spennende veksten av økonomien i byen her. Om sykehus, det er fint å ha det også, men jeg tror faktisk det vi skaper av industri her gir spennende arbeidsplasser og inntekter. Noe om det. Det er veldig viktig å analysere svake og sterke sider med det de analyserer, hva er de løsningene som finnes på huset i dag. Det vi kaller en systemrevisjon. Og avdekke at det er unger som skal gjennom det krysset her og så videre. Og hva er det som funker og ikke funker, hva er det som er godt dokumentert, og så videre. Her kan bedriften selv bidra mye med egne IT-ansatte og den kartleggingsbiten. Utover dette så har du en innovasjon og nytenkingsmulighet, som vi da ender opp i et strategibilde, der vi veldig fort ser at det er ERP, noen som vet ikke at ERP-systemet. Det har jeg hørt om. Noen som greier, kan forkortelsen også. Ja, det er glimrende. Og CAD-system, det er selve DAX-systemet, og PLM, det er Product Life Management-systemet, som følger et konstruert produkt da, med dokumentasjon og strukturer og hvordan det henger sammen. Da. Så det er helt klart, vi ser de tre systemene som er viktige, som er avgjørende hva skal skje videre med. Da. Og utenfor det så blir det handlingsplan, fokus på neste 3 år. Skal man bytte ut en av disse tre der? Skal vi bytte ut alle tre? Skal vi kjøre det hos den største kunden, og så videre. Når du har gjort en handlingsplan og gjort valg her, og kanskje bestemmer seg hvilke systemer du skal bytte ut, eller endre bruken av sånt der, så vil vi da utifra det sette i gang, foreslå prosjekt som skal gjennomføres, kortsiktig og langsiktig, og det er beslutning på det, og så begynner prosjektgjennomføringen da. Og når prosjektet er gjennomført, så har vi overlevering til drift. Da har vi en driftsprosess med forvaltning og kunnskapsforvaltning og teknologiforvaltning. Når du også starter prosjektet, så er det veldig viktig at prosjektgrupper vet hvilke mandat har de. Det er veldig lett å gjøre sånne teoriprosjekter, og så når det kommer til at du skal bygge den rundkjøringen, så har du ikke lov. Ikke vet du hva du skal gå til, så bare rister du ut, de forstår ikke. Lederen forstår ikke ledelsen, du har lagt frem kjempeprosjektet, men du hadde kanskje ikke mandat, hverken til å legge det frem, du visste ikke hvem som skulle beslutte det, skal det opp i styret, det er eieren som skal si noe, det er kunden som skal bestemme det, og så videre. Så man må tidlig finne ut hvilke mandat har prosjektet, og hva er det som beslutter. Utenfor det har du en prosjektorganisasjon, og du har en del valg, så du må, konkrete valg som du er nødt til å ta ganske tidlig, og en del gjennomføringsaktiviteter. Vi skal se på selve ERP-systemet er jo en kan si, hva består det av i dag? Jeg vet ikke hvor mye dere har lært om ERP-system. Du kan godt si litt om det. Ja, det har jeg tenkt å dra litt om. I dag så drar jeg et eksempel, og vi har store, tunge ERP-systemer i dag. SAP, verdens mest solgte store på Glamox, innførte noe som heter BAN. Tanken med et ERP-system opprinnelig, det var
mest tenkt for produksjonsbedrifter. At alle hendelser som foregår i bedrifter, logistikkmessig, produksjonsmessig, skal gjenspeiles i regnskapet. Effektivt og enkelt. Så du har en god økonomisk styring, du har en ressursstyring, du har en ressursforvaltning utenfor hva som er planlagt, hva som skjer i bedrifter. Derfor vil du gjerne ha en totalintegrert løsning, og for store produksjonsbedrifter så er den type store, tunge ERP-system vært nødvendig, og noen har det vært grusomt opplevelse. Og veldig dyrt. Så har vi at du gjerne, det som ligger kjernen i et ERP-system, kan gjerne være dette her. Det kan være da finansbiten, som det er regnskap, reskontro, så hva kunder og leverandører er skyldige og betalt og sånt der. Fakturahåndtering, avstemme mot banken, det er hva som er innbetalt og kommet inn av fakturering og betalt fra leverandørsiden, og gode rapporteringsløsninger på økonomibiten. Så har du logistikkbiten, som kan være alt fra tilbud, ordre, innkjøp og lager og prishåndtering og statistikker. Altså, da kanskje ikke produksjonsbiten her, så kanskje kan være en egen tung manufacturing produksjonsmodul da. Men, og mye av tanken her er jo kanskje med et godt system, det er at utifra en salgsordre, så genererer en ferdig innkjøpsordre. Kanskje går dem da på EDI, elektronisk utveksling, til dem du bestiller hos da. Så har du kanskje et lønnssystem som ligger inne bak ditt her, og kanskje en ressursplanlegging, altså HR, som viser da kompetansen til folk, og sykdom, fravær, etc. Så det kan ligge i. Og, dette er ofte kjernesystemet i et vanlig forretningssystem. Kanskje ikke typisk for rene produksjonsbedrifter som har store, tunge ERP-system. Utenpå dette her, så har vi da spennende moduler, og det er for eksempel attestasjon av når du får inngående faktura på det du kjøper inn, og får fakturert på det, så skal kanskje det ut til attestering hos dem som har lov å godkjenne fakturaen. Så det kan ligge elektroniske gode løsninger på det. Du har reiseoppgjør. Effektive, gode reiseoppgjørssystem, der reisekostene gjerne skal inn i lønn, men skal også belaste prosjekt eller økonomi ellers. Da. Moderne reiseoppgjør i dag, de har kanskje å sjekke på kreditkort, og de har GPS-tracking, så du ser hvor langt du har kjørt, og du har kanskje du bare skannet bilaget ditt med mobiltelefon, og så får du det fram i reiseoppgjørssystemet. Prosjektteam, hvis du får tid, så kan de vise et veldig bra, enkelt prosjektteamsystem som er brukt både i prosjektstyring på IT-prosjekt, men også i vanlige teamførende bedrifter. Ja, så har vi det med netthandel. Som vi trodde at det skulle bli større da. Men vi følte, liksom at det er ikke så ofte at de tradisjonelle dagens bedrifter plutselig lager en webshop og så. Jeg føler at det er nye bedrifter som baserer businessen sin på netthandel, eller så er det bare et supplement. Men jeg trodde at det er jo veldig mye som går over netthandel i dag, men vi trodde kanskje at butikker for en del år siden skulle bli rasert og nedlagt for at du kjøpte alt på web da. Så IKEA nå, først nå har de begynt å komme med en ordentlig webshop da. Og hvorfor har de ventet så lenge med det? Hva tror du? Ja. Du tror du er helt rett? Du er perling, du. Det er også klart at når du fær med bilen din til Trondheim, vet du, på IKEA-butikk, og krangler med deg månen din for å gjøre det her, da kjøper du ikke en sånn liten kontorpult til ungen din. Da fyller du den bilen her, da. Mens du går bare på nettene, så kjøper du kanskje det ene lille kontorpulten du trengte, da. Så du mister litt av den der salgsmuligheten når du får folket inn i en butikk. Og du sier at du må selvfølgelig ha det og det i tillegg da. Så har du vanlig butikk med kassepunkt. CRM. Det er et av de mest populære i Norge etter Superoffice.
som gjerne integrert, der du har da kunder og kontakter og aktiviteter du gjør mot kundene dine. Du har også kanskje tilbud og registrering og i CRM-systemet, og du har direct mail-utsendelse og kampanjer du kan styre i et CRM-system. Det er for at alle skal, bedrifter lettere skal holde rede på hva aktiviteter gjør mot kundene. Mange systemer har ikke gode rapportering. Mange sliter veldig mye for å få gode rapporter ut fra systemet sitt, særlig på økonomi, og har da egne rapporteringsverktøy som ligger på utsiden. Så gjerne du kan lå via web og iPad og mobiltelefon og så videre. Så har du vanlige bedriftsopplysninger, at du kan slå opp og det integrert med Brønnøysund for eksempel, så du får, når du legger inn en ny kundeleverandør, så får du alle de fleste bedriftsopplysningene du trenger. Litt løsninger på offentlig forvaltning, så ikke jeg har vært borte i dem særlig. Så har du e-faktura, som er veldig mye nå, at du sakte men sikkert så begynner det å brøre seg. Ikke at du sender en faktura med mail med en PDF, men at her er en XML-fil, altså en ekte e-faktura, som da kan gå inn i et annet system og er ferdig kontert og tolket. Så har du bankløsninger. Det er at du har helautomatisert fra du trykker til faktureringer eller godkjenne innkjøp, så går hele betalingsstrømmen, hele automatisert i systemet ditt, uten at du må drive og legge ut og sende filer og oppdatere det. Og så har du det med bankavstemning, at du har gode løsninger som ser regnskapstallene dine og diskontoene dine, og med en gang kan krysse det, og systemet foreslår hva er det som går, det vi kaller post mot post, han ser hva er det som har kommet av banktransaksjoner, og så sitter han bare med en liten rest. Her er det noen bilag som ikke greier å matche, som det da er lett å... Og han vil da foreslå det sannsynlige årsaken, det at du ikke har match på dem. Det kan være noen gebyr eller ting du ikke har bokført da. Og så har du inkassotjeneste, som kan være fullintegrert. Det er rett og slett at i dag så har du ofte at inkassoselskapet lever sin verden, og firmaet sin andre verden. I dag har vi tjenester der inkassoselskapet kan jobbe fullt integrert inn i her, så at hvis noen betaler inkassofakturaen eller puringen rett dit, så vil de inkassoselskapet kunne se det selv. Du kan styre og stoppe fra dette fra begge parter. Ja, så har du ofte gode systemer i dag. Har vi det vi kaller integrasjon og tilpassningsgrensesnitt, API, webservice-lag, REST-API, så kalles mer moderne løsninger for dette her, så gjør at vi kan gjøre koblinger og integrasjoner, trekke ut data fra systemet, sammen hvor det ligger en over internettet. Dette er det vi kan kalle et komplett forretningssystem. Det som mangler kanskje her, det er en modul for produksjonsstyring, men det er jo ikke så for det mange bedrifter i Norge som driver med produksjon. Vi snakker for det med ERP-system, men egentlig, vi har en del i Møre og Romsdal, så vi driver med produksjon, men en stor del av landet så driver ikke folk med så mye produksjon. Vi driver med handel og tjenestesvirksomhet. Ok, pause til kvart over. Mm-hmm.